Finansmatematikk, en oversikt. I forbindelse med finansmatematikk så er det veldig mye formler, og derfor så startet vi det kapitlet her med å gi en oversikt over hele kapitlet. Så i dette kurset her har vi lært om rekker, og vi har kun lært om to typer rekker. Det er aritmetiske rekker, hvor vi har pluss mellom ledda, og det geometriske rekker, hvor vi har ganging mellom ledd. Så la oss diskuteres gjennom hele denne oversikten og se symmetrien mellom disse to situasjonene, nemlig at når vi har en størrelse her, så har vi en analog størrelse her. Det har vi stort sett, og prøver å følge den symmetrien. Så det n-te leddet i geometrisk rekke, det er gitt ved denne formelen, og her er kvotienten 1 pluss r, og da den formelen her kalles da renteformelen, og vi skal komme tilbake til detaljene litt senere. Det tilsvarende uttrykket for det n-te leddet i aritmetiske rekka er gitt ved dette uttrykket. Så dette uttrykket er analoge, altså tilsvarende uttrykk i de to forskjellige situasjonene. Så kan vi alternativt også bare løse med hensyn på A1 denne, og få et uttrykk for det første leddet. Og vi kan også her løse med hensyn på K0, altså det første faktoren foran her, eller nullte faktoren om du vil, og får K0 løst alene. Den kalles nåverdi, og den skal vi snart komme tilbake til. Det er to typer lån vi skal lære om i dette kurset, nemlig serielån og annuitetslån. Denne formelen er lik på begge sider, men forskjellen på dem er at i serielånssammenheng så er det avdraget som er konstant, og terminbeløpet og renta varierer. I annuitetslånssammenheng så er det terminbeløpet som er konstant derimot, og rente og avdrag varierer. Og i forbindelse med annuitetslån så har vi ganske mange formler, og dette her er noen av dem. Og vi har litt mindre formler i serielånssammenheng, men la oss likevel se på analogien og det som er tilsvarende for de to situasjonene. R står for rente, og den N her er at det er totalrenta etter N terminer. Og for å skille mellom total rentebeløp for serielån og total rentebeløp for annuitetslån, så har vi her skrevet an, og her skrevet serie. Så ser vi videre at her snakker vi om nåverdi i forbindelse med annuitetslån. Vi snakker også om terminbeløp K uten noe indeks i forbindelse med annuitetslån, og også oppsparing. Så S kan stå for sparing, det kan vi ha som en huskregel, og N igjen for N-terminer og N for annuitet. Så det her er oppsparingsbeløpet vi får etter N-terminer i forbindelse med annuitetslån. Vi ser også at det er litt flere formler her oppe i forbindelse med et annuitetslån. Fordi at den formelen her, som er nåverdi, og den formelen der, som kalles renteformelen, som er egentlig samme tingen her, den har også en analog størrelse i det kontinuerlige rentetilfellet. Og da skal vi i en senere video komme tilbake til at det er gitt ved dette uttrykket. Og bare ved stirremetoden så ser vi forskjellen på at her er det 1 pluss r i n-te, som er kvotienten vår i forbindelse med geometrisk rekke, mens her er det den erstattet av eksponensialfunksjonen, og det skal vi komme tilbake til. Og her har vi bare løst med hensyn på k0 alene, i stedet for kn alene. Så la oss se litt mer på akkurat det der. Her skriver vi opp bare en kn-formel som er lik k0 ganger e opphøyd i r ganger tn. Hvis de nå skal løse, komme derifra til dit, så skal jeg løse med hensyn på k0. Og det jeg da gjør, da tar jeg og gange på begge sider med e opphøyd i minus r ganger tn. Og da får jeg kn ganger e opphøyd minus r ganger tn er lik k0 ganger e opphøyd i r ganger tn, ganger e opphøyd i minus r ganger tn. Så det jeg har gjort her, jeg har tatt den ligningen og ganget med denne faktoren og denne faktoren på begge sider. Og da ser vi at det her er jo samme som e opphøyd i r ganger tn, ganger e opphøyd i minus r ganger tn. Og det er det samme som e opphøyd i r ganger tn, minus r ganger tn,
som er oppe i det nullte, og del 1. Slik at denne karen her er like 1, og da står vi igjen med k1 gange e oppe i det minus r gange t1 er lik k0. Så ok, derifra til dit, det kan vi detaljert se på denne regningen, men derifra til dit kan vi også nesten etter hvert som vi får litt erfaring, se ved styrmetoden. For da ser vi at den eksponensialen der, den går bare på andre siden med et minustegn. Og det er det som har skjedd derifra og til dit. Men de første 5-6 gangene vi gjør det steget der, så kan vi gjerne gjøre det mellomsteget her for vår egen del. Så da har vi flott overgangen derfra til dit, og detaljene hvor den der kommer fra skal vi ha i en senere video. Og tilsvarende derifra til dit er også helt analogt. Så la oss se på det. Vi starter med renteformelen som er kn er lik k0 1 pluss r i nt, og vi skal løse med hensyn på k0 alene. Så da bare deler vi på begge sider med 1 pluss r oppe i nt. Da trykkes den mot den, og vi står igjen med kn delt på 1 pluss r i nt er lik k0. Så overgangen derifra til dit er ganske overkommelig. Og akkurat det tilsvarende her, i forbindelse med å gå derifra til dit, er også like enkel, for da ser vi at vi har bare flyttet denne karen her over dit, så kommer vi dit nå. Så dette her, det er en oversikt over formlene i finansmatematikk-kapitlet, som og detaljene for renteformelen, både for den og den kontinuerlige broren, og eksplisitte uttrykk for disse formlene her, og denne og de andre, skal vi komme tilbake til i de senere videoene, men dette er en oversikt som er veldig grei å ha, siden det er så fryktelig mange detaljer i dette kapitlet.